Navnet mitt er Marianne Otalei. Jeg kommer fra Fjørtofta. Jeg er litt øye ute i havgapet på Sunnmøre. Jeg sitter igjen med veldig mange gode opplevelser etter å være med på farmen. Det første som møtte oss når vi kom med båtene var noe veldig fin natur og en helt utrolig idyllisk plass. Så det var litt følelsesmessig å komme med båtene, for det var så mange gode inntrykk. Mange nye folk, og å komme til en så fin natur, det var utrolig flott. Valdres, er det en plass du har hatt et forhold til før, eller er det første gangen? Jeg har ikke hatt nok erfaring med Valdres fra før. Er det en plass du da kunne tenke deg å få litt mer kunnskap om og komme at og besøkes? Det er absolutt fristende å komme tilbake og se litt mer av Valdres. Nå har vi også bare vært på et mindre område, så det er absolutt spennende å komme tilbake og få sett mer, sett om naturen rundt omkring er like flott.